Takk, Jesus. Thank you for being here, Jesus. Takk for at du her, Jesus. Thank you that your glory is filling this temple. Takk for at din herlighet fyller dette tempelet, Jesus. You're feeling the temple inside and you're feeling the temple around us. Du fyller tempelet på innsiden, og du fyller tempelet rundt oss. This is a place where you like to come. Dette et sted som du liker å komme. It's familiar to you. Dette kjent for deg. And we can come as your friends and meet together with you Og vi kan komme som dine venner og møte deg, Jesus. and hear your heart. Og høre ditt hjerte. Yeah, thank you, Jesus. Takk, Jesus. Thank you for this well. Takk for denne brønnen. Thank you for what you're doing here. Takk for hva du gjør her. Thank you that you're changing us all from glory to glory. Takk for at du forandrer oss her, fra herlighet til herlighet. Lift up our eyes so we can see you, Jesus. Løft opp våre øyne så vi kan se deg, Jesus. Bring a revelation of who you are, Hjelp oss å få åpenbaring om hvem du er, of your nature, om din natur, your holiness, din hellighet, your compassion, din medfølelse, your beauty, din skjønnhet. and the eternal reality. The eternal reality Den evige virkeligheten, that you are sitting on the throne. at du sitter på tronen. You're the only one worthy to sit on the throne. Du den eneste som verdig å sitte på den You are tronen, over Jesus. all, Og du over alle, in all, i alle, and through all, og gjennom alle. so that in everything you would have the preeminence. Sånn at du i alle ting kan herske. That's who you are. Det hvem du er. We're so blessed Vi så velsignet to know you, Jesus, til å kjenne deg, Jesus. and to meet together with you today. Til å møte deg i dag. Thank you, Lord. Tusen takk, Herre. Amen. Amen. I feel like we could just go right into a prayer time, actually. Jeg føler at vi egentlig bare kunne gått rett inn i en bønnetime nå. Sometimes it seems silly to preach when the Lord is in the room like this. Noen ganger så føles det nesten litt dumt når Herren i dette rommet, at å fortsette å preke. Yeah. Do you ever think about that? Har du tenkt noe over det? Once the Lord's presence is in the room, Når Herrens nærvær kommer i rommet, why do humans keep talking? You know, hvorfor fortsetter menneskene da å snakke? I mean, we need to preach the word, Men vi trenger å preke om ordet. but more and more, Men mer og mer we're realizing that being in His presence is the highest priority. så går det opp for oss at det å være i hans nærvær, det blir det høyeste prioritet. We need His presence Vi trenger hans nærvær for everything. til alt. We need it more and more. Vi trenger det mer og mer. We need to lift our eyes and see where He Og vi is, trenger å løfte våre øyne og se hvor han so we can be where He is. og være hvor han Yeah, He's really doing something today. Han gjør virkelig noe i dag. He's revealing Himself. Han åpenbarer seg selv. He's showing up. Han kommer. He's drawing near to us. Han kommer nær til oss. There's something different going on in Norway. Det foregår noe litt annerledes i Norge nå. There's a real hunger and desperation. Det en veldig hunger og desperasjon. Not for more religious activities, Ikke etter mer religiøse aktiviteter, but for real encounter with the Lord men det å Himself. virkelig møte Herren selv. How many of you feel just an increase of His presence? Hvor mange av dere føler at det begynner å øke, hans nærvær kommer sterkere og sterkere? Really, we're seeing and hearing amazing things. Så vi hører og ser utrolige ting. So our expectation is growing. Så våre forventninger, de bare øker. The thing about the Lord is the more you experience, the more you want. Og det som med Herren, at jo mer du opplever Herren, jo mer vil du ha. Yeah, yeah. So our hearts are very stirred. Så våre hjerter veldig opplivet. And part of the stirring, part of what the Lord's doing, Og en del av det som Herren gjør, unfortunately, is that hunger is also separating out people. og dessverre, denne hungeren gjør også at det blir en separasjon av mennesker i det. Some people are longing for more. Noen lengter etter mer. Some people have had enough. Noen har fått mer enn nok. That's a good statement, isn't it? Det en god stadfestelse. Some people are longing for more of Jesus, and some have just had enough. Så noen lengter etter mer av Jesus, men noen har fått nok. Don't talk about that man. Ikke snakk om det igjen. Don't tell me about him. Ikke fortell meg om det. You Han know? nå. There's a real battle going Så det on. en kamp som foregår nå, egentlig. Not just in our culture, but also inside much of the church. Ikke bare i vår kultur, men også innenfor kirken. But I believe the Lord is drawing near to those who are hungry. Men jeg tror nå at Herren drar nær til de som sultne og hungrige.
And I believe we haven't seen anything yet. Og jeg tror ikke vi har sett noe ennå. Yeah, so we need to increase our expectation. Vi må øke våre forventninger. We're going to share this morning we're going to tell a story from Luke chapter 7. Og nå i dag så skal vi fortelle om en historie om fra Lukas nummer 7, kapittel 7. You know, from your Bible. It's a familiar story, Det er en ganske kjent historie, but I see so much revelation in this story. men jeg ser så mye åpenbaring i denne historien. You know, in the Gospels, I evangeliet, every story in the Gospels has three main characters. så i hver historie i Bibelen så har det gjerne 3 karakterer og 3 personer. There's always Jesus. Det er alltid Jesus, There's always a desperate person det er alltid en desperat person that needs Jesus. som trenger Jesus, And there are always religious people. og det er alltid religiøse mennesker. And usually, Og vanligvis the disciples or the ministry team så disiplene, tjenesteteamet, were on the side of the religious people var på den siden som de religiøse menneskene var. because they didn't understand. For de forsto ikke. So every story you see the same characters. Så i hver historie så ser du de samme karakterene. Jesus trying to minister to desperate people. Jesus prøvde å betjene desperate mennesker, The disciples were usually offended by that. og disiplene ble vanligvis fornærmet av det, The Pharisees were always threatened by that. og fariseerne ble altså truet av det. So it's an interesting thing to look at when you read the Gospels. Så det er ganske interessant å se når du leser evangeliene. And this story is the same. Og i denne historien så er det det samme. In chapter 7, Luke chapter 7, Kapittel 7, in verse 36, i vers 36. one of the Pharisees had decided to invite Jesus over for dinner. Så hadde en av fariseerne bestemt seg for å invitere Jesus til middag. I think it's safe to say they weren't inviting him because they believed who he was. Jeg tror ikke de inviterte ham fordi at de trodde at han var den han var. You know, they weren't inviting him to worship him and to submit to him as a Lord. Så de inviterte ham ikke for å tilbe ham eller å underlegge seg ham. They were som herre. inviting him over probably for a religious discussion. Så de inviterte ham antageligvis inn for å ha en religiøs diskusjon. You know, he was the topic in Jerusalem. Everybody knew about him. Så han var på en måte det store evnet i Jerusalem. Alle visste om han. And the Pharisees were very provoked. Og fariseerne ble veldig provosert. So they invited him over for dinner, I'm sure, to have a conversation, a debate about religious things. Så de inviterte ham til middag for å antageligvis ha en samtale og en debatt om hva som foregikk. And then it says, and behold, a woman in the city who was a sinner, Og se, i byen så var det en synderinne, which means she was probably a prostitute, og det var antageligvis en prostituert. said when she knew that Jesus sat at the table in the Pharisees' house. Da hun fikk vite at Jesus satt til bords i fariseernes hus. This is interesting. Dette er interessant. You know, everybody in Jerusalem knew where Jesus was all the time Så alle i Jerusalem visste hvor Jesus var til enhver tid. because they were following him all the time. For de fulgte ham hele tiden. Everybody was talking about him. Alle snakket om ham. And for some reason, this woman, this prostitute, Og på en eller annen måte så var denne kvinnen, som antageligvis var en prostituert, she heard that Jesus was in the house of the Pharisees. så fikk hun høre at Jesus var i huset til denne fariseeren. Now, Jesus had been in a lot of places. Og Jesus hadde vært på mange steder, I don't know why she decided to come to this particular meeting. så jeg vet ikke helt hvorfor hun kom til dette spesielle møtet. This was the worst possible meeting for her to come to. Dette var det verst tenkelige møtet hun egentlig kunne komme til. It would have been way easier to come to a place where there was a big crowd of people. Det hadde nesten vært lettere for henne å komme til et sted som det var en stor forsamling. So I don't know, maybe she didn't dare, maybe she didn't have the courage. Kanskje det var for at hun ikke tørte, at hun ikke hadde det motet. But for some reason, when she heard that Jesus was at the table, Men for en eller annen grunn, så når hun hørte at Jesus var ved dette stedet, og ved dette bordet, you know, our cities are filled with desperate people. så er vår by full av desperate mennesker. And when they know that Jesus is in this house, Så når de vet at Jesus er i dette huset, they're going to come looking for him. så vil de komme og se etter ham. That's what desperate people do. Og det er det hva desperate mennesker vil gjøre. So she must have been desperate Så hun må ha vært desperat, because nobody in their right mind
No prostitute in their right mind Ja, for ingen prostituert ved et normalt sinn ville på en måte komme. would try to come to dinner at a Vil Pharisee's prøve house. å komme til en middag på en farisesk hus. But she does. Men hun gjorde det. It says when she knew that he was at the Pharisee's house, Men når hun visste What did he say? when she knew he was in the house. Ja, når hun visste at han var ved fariseerens hus, She made a decision to do something. så tok hun en bestemmelse at hun ville gjøre noe. She was going to find and meet Jesus. Så ville hun finne og møte Jesus. I don't know if she had a plan. Jeg vet ikke om hun hadde en plan. She wasn't on the guest list. Hun var ikke på gjestelisten. I don't know how she thought she was going to get inside that house. Jeg vet ikke hvordan hun egentlig ville prøve å komme inn i det huset. But she was not coming for a religious discussion. Men hun kom ikke for en religiøs diskusjon. She came prepared to do something. Hun kom der forberedt til å gjøre noe. It says she brought an alabaster flask of fragrant oil. Så hun brakte en alabastkrukke med velduftende olje. She wasn't interested in religious discussions. Hun var ikke interessert i religiøse diskusjoner. Desperate people are not interested in religious discussions. Desperate mennesker er ikke interessert i religiøse diskusjoner. She brought something, the most valuable thing she had, probably her inheritance. Hun brakte kanskje det mest verdifulle hun hadde, og det var kanskje hennes arv. She had something on her mind to do. Hun hadde noe i sinnet som hun ville gjøre og måtte gjøre. So I imagine her coming to the door. Så jeg ser for meg at hun kom til døren. She's a prostitute. Hun er prostituert. Everybody would have known that. Alle visste det. She knocks on the door. Hun banker på døren. Somebody opens the door, Noen åpner døren. sees the prostitute. Ser den prostituerte. How does she get in that house? Hvordan kom hun seg inn i det huset? I just wonder what they talked about. Jeg bare lurer på hva de syns om henne. How offensive that would have been for the Pharisees. Fornærmende det ville være for de som var der. I picture her like a quarterback in an American football game. Jeg ser for meg henne som en sånn quarterback i en amerikansk fotballkamp. She makes a run for it. Hun løp inn for det. She grabs her jar. Hun tok albasterkrukken. She gets past a very confused doorkeeper, Hun kom forbi en veldig forvirret vakt i døren. probably protesting, yelling, wait, you're not allowed to come in here. Antagelig så protesterte han og sa, vent, du er ikke lov å She komme inn doesn't her. listen. Hun hørte She ikke etter. doesn't care. Hun brydde seg ikke. She knows Jesus is at that table Hun in that visste at house. Jesus satt ved det bordet i det huset. And she finds him, Hun fant ham, and this is what she does. og dette er hva hun gjør. She stood at his feet behind him, weeping. Hun stilte seg bak ham ved føttene hans og gråt. And she began to wash his feet with her tears Og hun begynte å vaske føttene hans med tårene, and wipe them with the hair of her head. og tørket dem med håret sitt. And she kissed his feet Og hun kysset føttene and hans, anointed them with fragrant oil. og salvet dem med velduftende olje. She has just broken every religious rule in Jerusalem. Så hun hadde akkurat nå brutt alle religiøse regler i Jerusalem akkurat nå. She's weeping, which means her makeup would have been running all over her face. Så hun gråter, det vil si at make-upen hennes, den renner nedover i ansiktet hennes. She started touching Jesus. Hun begynte å røre Jesus, Totally not allowed. og det var heller ikke lov. Then she takes her hair down Og så tok hun håret ned, and she's washing his feet with her hair. hun vasket føttene hans med sitt hår. And then she starts kissing his feet. Og så begynte hun å kysse føttene And hans. she's poured this oil all over his feet. Og hun helte oljen over føttene hans. She's made a mess Hun gjorde det til et rot of herself, av seg selv, of Jesus. av Jesus, There's oil everywhere, olje overalt, tears everywhere, there's tårer hair everywhere. hår overalt. She has just ruined this dinner party. Så hun hadde egentlig ødelagt hele selskapet, And they would have been in shock. og de var i sjokk. The Pharisee who had invited Jesus saw this. Så fariseerne som så i alt dette, de tenkte, And he said to himself, og han sa til seg selv, this is what he called Jesus. This man, he says, og han sa da at denne mannen, if he were a prophet, om han hadde vært en profet, clearly he did not believe Jesus was a prophet. så han visste helt klart at han trodde at Jesus var en profet, eller at han ikke visste. So this is how he's thinking. If he were really a prophet,
Så hvis han virkelig var en profet, he would know who this is and what manner, what type of woman this is who is touching him, for she is a sinner. så hvis denne mannen hadde vært en profet, ville han visst hvem og hva slags kvinne det er som rører ved ham nå, at hun er en synderinne. If you ever wanted to hear what a religious spirit sounds like, it's this. Så hvis dere vil høre hvordan en religiøs ånd høres ut som, så er det dette vi hører. If he were really a prophet, Hvis han virkelig var en profet, he would not only know who she was, he would reject who she was. så ville han ikke bare visst hvem hun var, men han ville frasi seg hvem hun var. Because she's a sinner. Fordi hun er en synderinne. This is a religious attitude. Dette er den religiøse holdningen. Jesus answered and said to him, Jesus svarte og sa til ham. now here's what's interesting. This guy thought this to himself. Så det som er interessant, at denne mannen, han tenkte dette med seg selv. Jesus is answering his thoughts. Jesus svarer hans tanker, That should have been a clue som burde vært en åpenbaring for ham. that Jesus wasn't an ordinary man. At Jesus ikke var et vanlig menneske. Jesus says, Simon, I have something to say to you. Og Jesus sa, Simon, jeg har noe å si til deg. So he said, teacher, say it. Han sa, mester, si det. Jesus said, there was a certain creditor who had 2 debtors. Det var en pengeutlåner som hadde 2 som skyldte ham penger. One owed 500 denarii and the other 50. Den ene skyldte 500 denarer, og den andre 50. And when they had nothing with which to repay, Da de ikke hadde noe å betale med, he freely forgave them both. så etterga han dem begge 2 gjelden. Tell me therefore, which of them will love him more? Så si meg da, hvem av dem ville elske ham mest? Simon said, well, I suppose the one whom he forgave more. Og Simon svarte, jeg vil tro at det må være den som han etterga mest. And Jesus said, you have rightly judged. Og Jesus sa til ham, du dømte rett. And then Jesus turns to the woman, Og så snudde han seg til kvinnen. and I picture her, Og jeg ser henne for meg. I picture her in her desperation coming into the party. Så jeg ser henne for meg som i sin desperasjon og kommer inn i dette selskapet. Pouring out the oil, kissing his feet, washing Heller his ut feet. oljen, kysser hans føtter, vasker det med håret. And then maybe probably thinking, oh my gosh, what have I just done? Og tenker antageligvis, hva har jeg nå gjort? Maybe being aware of all the Pharisees around her. Og kanskje begynner å se rundt på fariseerne rundt seg. Because all of a sudden Jesus says, For plutselig sier Jesus in front of everybody, foran alle, do you see this woman? ser dere denne kvinnen? As if everybody hadn't seen the woman, Akkurat som ikke alle hadde sett denne kvinnen. The last thing she wanted was attention. Og det siste hun ville ha, det var oppmerksomhet. But Jesus says, look at this woman. Men Jesus sa, se på denne kvinnen. He says, I entered your house. Jeg kom inn i huset ditt. You gave me no water for my feet, Du ga meg ikke vann til føttene, but she has washed my feet with her tears men hun har vasket føttene mine med tårene sine and wiped them with the hair of her head. og tørket dem med sitt hår. You gave me no kiss, Men du ga meg ikke noe kyss. but this woman has not ceased to kiss my feet since the time I came in. Men denne kvinnen har ikke holdt opp med å kysse føttene mine siden jeg kom inn. You did not anoint my head with oil, Du salvet ikke mitt hode med olje, but this woman has anointed my feet with fragrant oil. men denne kvinnen har salvet føttene mine med velduftende olje. Therefore I say to you, Derfor sier jeg deg, her sins, which are many, hennes synder, de som er mange, are forgiven, for henne tilgitt, for she loved much. for hun elsker mye. But to whom little is forgiven, Men den som er fått lite tilgitt, the same loves little. elsker lite. And then Jesus forgave her sins. Og så tilga Jesus hennes synder. So I want to make a comparison Så jeg vil ta dette her som en sammenligning between desperation mellom desperasjon to be with Jesus og være sammen med Jesus, and the presumption og det å så ta for gitt of having a religious discussion with og Jesus. ha en religiøs diskusjon med Jesus. They invited him to the party, but they didn't even do basic customs like washing his feet. De inviterte ham til selskapene, men de gjorde ikke det som var skikk og bruk den tiden. And Jesus is comparing her. Jesus is acknowledging she's a sinner. She has many sins, he said. Så Jesus anerkjenner at hun har mange synder. But the point was she knew she was a sinner.
Men poenget er at hun visste at hun var en synder. She was aware of her sin. Hun var klar over sin synd. That's why she was so desperate. Derfor var hun desperat også. The Pharisees Fariseerne had no idea they were sinners. hadde ingen idé om at de var syndere. They had no understanding that they needed Jesus. De hadde ingen forståelse for at de trengte Jesus. So they treated him like an equal. Så de behandlet ham som en likemann. So they did nothing to Så, welcome him. så de gjorde ingenting for å ønske ham velkommen. She brought basically her life savings to worship him. Så hun brakte bokstavelig talt hennes livssparebok. And because she was so desperate, Og fordi hun var så desperat, she loved much. så elsket hun mye. Because they had no For desperation, de hadde ingen desperasjon, they loved little. og de elsket lite. They weren't looking for forgiveness De så ikke etter tilgivelse, because they didn't perceive they needed any. for de tenkte at de ikke trengte det. That's a religious attitude. Og dette er den religiøse attityden. That's a religious spirit. Dette er den religiøse ånden. It's so easy to come to church Det er så lett å komme til kirken and just feel like we're okay. og tenke at vi er ok. We're happy to come and have a conversation with Jesus, Vi er veldig takknemlige for å komme og ha en samtale med Jesus. but we're not bringing everything we have. Men vi kommer ikke med alt det vi har. And we're not aware that we need to be forgiven, Og vi tenker at vi kanskje ikke trenger å bli tilgitt. which means we're loving little. Og det betyr at vi elsker lite. There's two types of people in the church. Two types of Det er people. to typer mennesker i menigheten. Two types of believers. To typer troende. Not just in the church, but everywhere. Ikke bare i menigheten, men også overalt. The desperate De desperate and the religious. og de religiøse. The desperate are looking for Jesus De desperate ser etter Jesus until they find him. til de finner ham. And when they find him, Og når de finner ham, they give him everything they have. så gir de ham alt det de har. Sometimes they make a mess. Og noen ganger så blir det et rot av det. Sometimes it's disruptive. Og noen ganger så bryter det inn. It doesn't fit in with everything else going on around them. Det passer kanskje ikke inn med alt det som foregår rundt oss. But because they're aware of their condition, Men på grunn av at de vet hvordan tilstanden er, because they love much, fordi de elsker mye, they're forgiven much. så er de tilgitt mye. They encounter Jesus. Og de møter Jesus. The other type of person Den andre type menneske has no perception of their own need of Jesus. har ikke noe overblikk over sin egen behov for Jesus. So they're satisfied with the casual dinner party Så de er fornøyd med det vanlige middagspartiet and a discussion of religious things, og den diskusjonen om de religiøse tingene som foregår. but because they have no understanding that they have sin, Men fordi de ikke har noen forståelse over sin egen synd, that they need at Jesus, de trenger Jesus, they're not forgiven så er de ikke tilgitt, because they love little. for de elsker lite. Now, I have been both of these characters in my life. Jeg har vært i begge disse typer menigheter i mitt liv. Many years ago, For mange år siden I was definitely one of the religious leaders. så var jeg definitivt en av de religiøse lederne. And desperate people really offended me. Og religiøse, eller de som var fullt troende, de fornærmet meg egentlig. You know, they would come to the altars, they'd be crying and emotional, and I was offended by Noen them var ved alteret, og de gråt, og de var veldig følelsesmessige, because I wasn't desperate. fordi jeg var ikke desperat. I was trying to be something else. I Jeg don't know. prøvde å være noe annet, og jeg vet ikke helt. But I didn't understand the emotionalism. I didn't like it. Men jeg forstod ikke den der følelsesmessige biten. Jeg likte det egentlig So I ikke. was critical of it Så jeg var veldig kritisk til det. because I wasn't aware of my own need. For jeg var ikke klar over mine egne behov. But then as the years went on, Men etter hvert som årene gikk, I became more and more desperate for the så Lord. ble jeg mer og mer desperat etter Herren. And now I do sense His presence. I can be emotional Og nå kjenner jeg hans nærvær, og nå kommer virkelig mine følelser. because I'm getting more and more desperate for His For jeg presence. blir mer og mer desperat etter hans nærvær. I think the Lord is looking Jeg tror at Herren ser for the desperate and hungry heart. etter de desperate og hungrige hjertene. I mean, clearly He loved this woman. Så helt klart er at han elsker denne kvinnen. You know, comparing a prostitute to the religious leaders, Så hvis du sammenligner den
prostituerte med de religiøse lederne. Wow, who seems more important? Hvem ser mest viktig ut? The Pharisees and the disciples would have probably chosen the Pharisees. De religiøse og de religiøse lederne de ville antageligvis velge det religiøse. But Jesus chose the prostitute. Men Jesus valgte den prostituerte. Same story in John chapter 4, Og i samme historien i Johannes 4, the Samaritan woman. den samaritanske It's kvinnen, another good story. en annen god historie. You know, the ministry team, the disciples, did not understand who she was. Så disiplene de forsto ikke hvem hun var. But Jesus had a long conversation with her. She was also a prostitute. Men Jesus hadde en lang samtale med henne, og hun var også en prostituert. When you read through the Gospels, Når du leser gjennom evangeliene, Jesus was looking for the hungry and the desperate. så Jesus etter de hungrige og de desperate. But the religious leaders and a lot of the disciples, or all of the disciples actually, Men de religiøse lederne og disiplene, alle disiplene faktisk, were offended by the desperate people. var fornærmet av de desperate menneskene. They literally rejected everybody that cried out to Jesus. De forkastet egentlig alle de som ropte ut til Jesus. I read through the Gospels once and I looked for every encounter. Så jeg så gjennom Bibelen en gang, og jeg så etter alle disse møtene. Every time there was a desperate woman or a desperate person, Hver gang det kom en desperat person, the disciples were offended, så ble disiplene fornærmet tried to keep them away from og Jesus. prøvde å få dem vekk fra Jesus. They didn't understand. De forsto ikke. They didn't know that Jesus came to seek and save that which was De lost. forsto ikke at Jesus kom for å frelse og lege det som var fortapt. They were looking for something De else, så etter noe annet. a kingdom that would overthrow Rome. Et kongerike som ville overvinne Rom. They didn't like what Jesus was talking about. De likte ikke det som Jesus kom og They didn't snakket want om. him to go to the cross. De ville ikke at han They skulle gå wanted til him to korset. set up a new kingdom. De ville at han skulle komme med et nytt rike. Until the cross, Til korset the disciples didn't understand. så forsto ikke disiplene. But after the cross, Men etter korset they did understand. så forsto de. We have to go through that same process. Vi må gå gjennom den samme prosessen. If we're not letting the Lord break us, Hvis vi ikke lar Herren bryte oss og being brekke oss, honest with him, og være ærlig med ham, letting him show us our heart, og vise ham vårt hjerte, expressing our desperation, og vise ham vår desperasjon, we're just going to go through a religious life så går vi gjennom et religiøst liv without any desperation. uten desperasjon. And we'll never understand what he came to do. Og vi vil aldri forstå hva han kom for å gjøre. You know, we act sometimes like we don't need him. Vi oppfører oss noen ganger som om vi ikke trenger han, We forget why he came. og vi glemmer at han kom, hvorfor han kom. He came Han kom, because we are all this woman. for vi alle sammen denne kvinnen. We're all this woman. Vi alle denne kvinnen. Before we meet Jesus, we are all this Før woman. vi møter Jesus, vi alle denne kvinnen. I was thinking about all the desperate people in the community. Så jeg tenker på alle disse desperate menneskene i kommunen. People are desperate. Folk desperate. They're desperate for situations in their health. De desperate etter situasjoner i sin helse. They're desperate for situations in their families, De desperate etter situasjoner i sin familie, finances, finanser, you know, the fears and the chaos going on in the world. frykten og kaosen som foregår rundt i verden. People really are desperate. Folk desperate. Where do they find Jesus? Hvor finner de Jesus? What if they try to come into a church Hva om de prøver å komme inn i en kirke that's filled with Pharisees, som full av farisere, right? And they're despised. They're despised. og de blir foraktet? You don't belong here. Du hører ikke til her. I remember a story in South Central Los Angeles. Så jeg husker en historie fra Los Angeles. Back in the 80s, there was an amazing revival right in the inner city of LA. Så på 80-tallet så var det en stor vekkelse midt i senteret av Los Angeles. And a bunch of prostitutes got saved. Og mange prostituerte ble frelst. And they started coming to this church. Og de begynte å komme til menigheten. And, you know, they were not dressed properly. De var ikke kledd skikkelig. They were stealing things. De stjal. They were disruptive.
De forstyrret, And they decided that they just didn't want them in the church. It was disruptive to the church. så de bestemte seg for at disse vil vi ikke ha i kirken, for de forstyrrer kirken. And I'm thinking, why did you have a revival? Så da tenker jeg, hvorfor har dere fått vekkelse? To save the religious people For å frelse de religiøse menneskene, or to save the desperate people? eller for å frelse de desperate menneskene? Desperate people don't act or look like religious people. Og det var det folkene ikke så etter, de desperate menneskene. I remember in the revival in Argentina, Så jeg husker vekkelsen i Argentina. thousands of people would get saved. 1000 av mennesker ble frelst. And they would come to a church, a small church, Og de kom til en liten kirke, and it would overwhelm the church. og det overveldet kirken. Some churches just close the door. Og noen menigheter bare lukket dørene sine. We can't manage this. Vi klarer ikke å få dette You know, til å stemme. Go away. Go Gå away. vekk. They just rejected him. De forkastet dem. Other churches opened their doors. Andre menigheter åpnet dørene. And to this day, they have 12 services a day. Og til denne dag har de 12 gudstjenester per dag. Yeah, it's just been going on for 20 years. Og dette har pågått i 20 år. So wherever desperate people can connect to Jesus, Så hvor enn desperate mennesker kan komme og få møte Jesus, there will be life in the church. da blir det liv i menigheten. There will be salvation in the Da blir city, det frelse i byen. right? But when desperate people look for Jesus and they're rejected by the religious people, Men da de desperate kommer for å møte Jesus, og det blir forkastet av de religiøse folkene, the religious system grows. så begynner det religiøse system And å it gets vokse. more and more cold, Og det blir mer og mer kaldt. without heart. Det blir hardt. You know, there's no heart. Det er ikke noe hjerte. There's no compassion. Det er ingen medfølelse. One of the hallmarks of the ministry of Jesus En av de merkene som merker tjenesten til Jesus, was his compassion. var hans medfølelse. He had compassion on the people. Han hadde medfølelse med folket. The disciples didn't. Disiplene hadde ikke det. Not before he died, they didn't. Ikke til han døde, så hadde de ikke They det. had another agenda. De hadde en annen agenda. They had defined their own ministry De måtte finne sin egen tjeneste, so they could feel important. så de kunne føle seg viktige. We see that a lot in the church today, Og vi ser det også i menigheten og kirken i dag. where ministries are personality driven. Så hvor tjenesten blir persondrevet. You know, it's about people, it's for people, you know. Det er om mennesker, for mennesker. Help people feel better, make people, you know, just it's all about people. Få mennesker til å føle seg bedre, og det handler bare om mennesket. But this story tells us something different. Men denne historien forteller oss noe annet. That if we host the presence of Jesus, At vi har Herrens nærvær, like you do here, sånn som her. if you cultivate the presence of Jesus here, Hvis dere vanner og får dette nærværet her, desperate people out there will come looking for him så here. vil desperate mennesker der ute komme for å lete etter ham The her. word will get out. Ordet begynner å spre seg. Did you hear what's going on in that church? Hører du hva som foregår i den I heard menigheten? people are getting saved Jeg there. hører at mennesker blir frelst der. I heard families are changing. Familie blir I heard people forandret. are getting healed. Folk blir helbredet. Maybe we should go. Kanskje vi skulle gå dit. That's how I got saved. Det er sånn jeg ble frelst. I heard about what I thought was a crazy church. Jeg hørte om noe som jeg trodde var en gal menighet. It was a Pentecostal church, Og det var en pinsemenighet. and it scared me. Og det skremte meg. But my friend, Men min venn, we were out drinking one night, vi var ute og drakk litt en and kveld. she said, I think I'm going to go to church tomorrow. Jeg tror jeg vil gå i og kirken i I morgen. said, why would you do that? Hvorfor skal vi gjøre det? She said, I don't know. I just want to check it out. Jeg vet ikke. Har bare lyst til å sjekke det. I thought, okay, I'll go with you, you know. Ok, så jeg går sammen med deg. So we just showed up, Så vi bare møtte opp. sat in the very back row, Satt helt på bakerste rad. far away from all the Christians, because I didn't like Christians. Langt vekk fra alle kristne, for jeg likte ikke de kristne. And we just sat there very defensive, like, don't anybody talk to us. Så vi satt der veldig defensive og la ingen snakke til oss. But I said to the Lord when I went into the service, Men jeg sa til Herren når jeg gikk inn på denne gudstjenesten, because I grew up in church. for jeg vokste opp i kirken. I knew about the Lord. Jeg visste om Herren. I just didn't want a Lord. Jeg ville bare ikke ha han.
Innelig liv. So I prayed this little prayer. I said, Jesus, if you're real, Så jeg ba en liten bønn, så jeg sa, Jesus, hvis du er virkelig, I'll serve you. så vil jeg tjene deg. But I don't want this religious, traditional thing I grew up with. Men jeg vil ikke ha dette religiøse systemet, det som jeg vokste opp med. I want to see this. I want to see what you wrote in your word. Jeg vil se det som du har skrevet i ditt ord. I want to experience something real. Jeg vil ha det som er virkelig. So I sat in the back row with my friend, Så jeg satt på bakerste rad med mine venner. and in a couple of worship songs, Og i løpet av et par lovsangsanger, and it was like Jesus just walked up and stood right in og front of så var me. det som om Jesus kom frem It og was sto so- rett foran meg. It was so shocking. Og det var veldig sjokkerende. It was like he said, "Here I am. Og det var som han sa, her er jeg. I'm real." Jeg er virkelig. And I knew it, Og jeg visste det. and I just gave him my heart. Og da ga jeg ham mitt hjerte. And I've never looked back. That was 1985 or 1986. Og jeg har ikke sett tilbake, og det var i 1985. Never looked back. Og aldri sett tilbake. And it wasn't because I heard a religious message. Og det var ikke fordi jeg hørte en religiøs historie. I'd heard those all of my life. I grew Det up har in jeg church. hørt hele mitt liv. Jeg vokste opp i kirken. I gave him my heart because I met him. Jeg ga ham mitt hjerte fordi jeg møtte ham. I met him in my desperation. I was in a very desperate place in my life. Jeg var faktisk i en veldig desperat situasjon i mitt liv. And I met him. He's a real person. Og jeg møtte ham. Han He's var not en a virkelig concept. person. Han er ikke et konsept. He's not a story. Han er ikke en He's historie. not a theology Han or er a ikke en doctrine. teologi eller en doktrine. He's the King of Kings and the Lord of Han Lords. er kongenes konge og herrenes herre. And he wants to be present, Og han vil være nærværende, so that the desperate people can hear and come and know him. så de desperate menneskene skal komme og kjenne og lære å kjenne ham. It says of Jesus that his fame spread through all of Syria. It Og det says. står det at hans berømmelse spredte seg over hele Syria. And it wasn't the messaging, Og det var ikke budskapene, it was the acts. det var handlingene. It's the healings. It was Det what var Jesus was legedom. doing for people. Det var hva Jesus gjorde for mennesker. The kingdom of God is not about talk, it's about power. Guds rike er ikke om snakking, det handler om kraft. The people in our communities are not pouring into the church right now. Så folket i menigheten, de kommer ikke ut fra menigheten og ut til folket There's lenger. just not much to see. Det er ikke så mye å se. But when the Lord starts moving, Men når Herren begynner å bevege seg, which he's starting to do, men hva han startet å gjøre, they're going to start hearing. det vil de begynne å høre. Hey, why don't you come with me to church? Hvorfor blir de ikke med meg til Oh, menigheten? I don't know. I don't like church, Og jeg vet ikke, jeg liker ikke helt kirken. And say, yeah, I understand that. Jeg kan forstå det. But this is different. Men dette er annerledes. This is a meeting with Jesus. Dette er et møte med Jesus, And he's real. og han er And virkelig. he's compassionate. Og han har And he medfølelse. cares about you. Han bryr deg om, He bryr wants seg to om meet deg. your Han vil need. møte dine He behov. wants to heal your heart. Han vil lege ditt hjerte Restore your family. og forandre din familie. That's Jesus. Det er Jesus. And that's the kind of Jesus we need to Og preach det er denne Jesus vi trenger å forkynne and reveal to the world around us. og åpenbare til verden rundt oss. This woman Denne kvinnen was frustrated. var frustrert, She was desperate. hun var desperat, And she came to worship og hun Jesus. kom for å tilbe Jesus. The Pharisees presumed Men fariseerne tok for gitt, they had no desperation. men de hadde ingen desperasjon. Who are we going to be? Hvem er det vi skal være? And in different seasons of our lives, we can be each one of these characters. Og i forskjellige sesonger i livet så kan vi være forskjellige av disse karakterene. Today, you might feel like a really desperate person. I dag kan du kanskje føle deg som en virkelig desperat person. Or you may have lost your desperation for the presence of Jesus. Men du har kanskje mistet din desperasjon for Herrens nærvær. And you're just kind of going through the motions again. Du går kanskje gjennom alle følelser igjen. Jesus wants to renew your desperation. Jesus vil fornye din desperasjon. Or maybe you've never given your heart to Jesus. Eller kanskje du aldri hadde gitt ditt hjerte til Jesus. Maybe it's always just been a religious thing that you do. Kanskje det har bare vært en sånn religiøs ting som du har gjort. Then Jesus is inviting you to give him your heart. Så inviterer Jesus deg til å gi ham ditt hjerte. We need to be desperate people Vi trenger å være desperate. because we're living in desperate times. Fordi vi lever i desperate tider. And a religious activity Og
Og religiøs aktivitet is not going to satisfy us. kommer ikke til å tilfredsstille oss. It's not going to offer us any protection from the chaos of the world. Det kommer ikke til å tilby oss noen beskyttelse fra det kaoset som rundt i verden. For sure, it will not heal, save, or deliver us. Og det vil absolutt ikke frelse oss eller utfri oss. You know, it's like the gap is getting bigger between the religious and the desperate. Det akkurat som det gap og avstanden blir større mellom det religiøse og det som av People are Jesus. getting hotter or people are getting colder. Enten blir folk varmere, eller så blir de kaldere. Have you noticed that? Har dere lagt merke til det? It's happening to friends. Dere ser det The til people kjenner around med us, venner, you know? med folk rundt oss. They're just kind of getting sucked into the spirit of the world. Det akkurat som de blir dratt inn i denne verdens ånd. And you cannot convince them with a religious argument. Og du kan ikke overbevise dem med religiøse argumenter. You can't argue against the spirit of humanism, Du for kan ikke instance. begynne å diskutere med denne ånd av humanisme. You know, because our culture is full of it. For vår kultur full av det. People need an encounter. Folk trenger et personlig møte. They need to feel his De presence. trenger å kjenne Jesu nærvær. You know, in Acts chapter 1, Så i apostlenes gjerninger, when Jesus was resurrected, da Jesus ble tatt opp til you himmelen, know, he showed himself to over 500 witnesses. så viste han seg til over 500 mennesker. And it says in Acts chapter 1, Så det står i apostlenes gjerninger it nummer 1. says, he presented himself alive Så han presenterte seg selv levende, with many convincing proofs. med mange overbevisende tegn. He is not expecting us to win over people with our religious arguments. Så han forventer ikke at vi skal vinne over mennesker med religiøse argumenter. Right? You can know everything about the word and not have any love. Du kan vite alt om ordet, men ikke ha kjærlighet. You can know everything about the word. You can go to church every day of the week Du kan gå i kirken hver eneste dag i uken and never have any fruit og aldri ha noe frukt. or any evidence Eller ingen bevis that the God you're talking about is real or relevant. at den Guden du snakker om virkelig og relevant. Jesus wants to present himself alive Så Jesus han vil vise seg selv levende with convincing proofs. med overbevisende tegn. We're excited about the convincing proofs. Så vi veldig sånn spent og begeistret over disse tegnene. I know you have people here that have been healed. Dere har mennesker her som har blitt helbredet. Hallelujah. Halleluja. We're seeing people get healed. Vi ser mennesker bli helbredet. We're seeing the Lord come in meetings now with his presence like we've never seen Vi before. ser Herren komme i møter nå med sitt nærvær som vi ikke har opplevd før. This is the day Dette dagen. to move from a religious attitude into a desperate person. Dette å bevege seg fra den religiøse attityden til den Just to step out. Jesus-attityden. Til å gå ut. So, Juliana, why don't you come up? Juliana. We're going to have prayer for 3 different groups of people. Så vi skal ha bønner nå for 3 ulike grupper mennesker. If you've never given your heart to Jesus, Hvis du aldri har gitt ditt hjerte til Jesus, if you've never met him as a person, hvis du aldri har møtt ham som person, or if your love has grown cold eller hvis din kjærlighet har blitt kald, and you want to rededicate your life, og du vil komme og rededikere ditt liv, you know, if you've just gotten a little religious over the years, eller kanskje blitt litt religiøs gjennom I'm going årene, to ask you to come stand on this side, så ber jeg deg komme og stå på denne siden. and I'm going to ask you guys to minister to that group of people. Og jeg vil at dere skal komme og betjene denne gruppen. The second group, there's only 2 Den groups, andre gruppen, are those of you that are just desperate. dere som desperate. You know, there might be something, of course, in every one of our lives there's something desperate going on. Og for oss alle sammen i vår liv så det kanskje noe desperat som foregår. But if you have something you're desperate about, Men hvis det noe som du desperat for, that you need Jesus to touch you, at du trenger Jesus til å røre ved we deg, want you to come stand over here. så vil vi at du skal komme og stå her på. And we're just going to agree with you Og da skal vi være enige med deg, that the Lord would touch you. at Herren vil røre ved He deg. would meet your need. Han vil møte dine behov. You know, Jesus said so many times, what do you want me to do for you? Og Jesus sier så mange ganger, hva vil du at jeg skal gjøre for deg? He's merciful. Han nådefull. He's full of Han compassion. full av He's barmhjertighet. kind. Han god. He wants to help us. Han vil hjelpe oss. We're the problem. Vi problemet. So we need to come in humility and vulnerability Så vi trenger å komme i ydmykhet og sårbarhet and just express our desperation. og uttrykke vår desperasjon. He can touch our hearts. Og han kan røre ved våre hjerter. Amen.
So we're just going to take a couple minutes. So if you Skal ta just noen minutter. have a desperate need or you want to be touched by Jesus, come to this side. Så hvis du har et desperat behov, så kom til denne siden. If you want to renew your devotion and desperation, come Hvis to du this vil side. komme få den nye brannen i hjertet igjen, så kom på denne siden. Or if you've Og bli never født på given ny. your heart to Jesus, Eller come hvis to du this aldri har side. gitt ditt hjerte til Jesus, Don't leave today the way you came in. så ikke gå herfra i dag på samme måte som du kom inn. So Jesus, we thank you Så Jesus, vi takker deg for your compassion. for din barmhjertighet. Thank you that you're the God that looks on the prostitute Takk for at du er den guden som ser til de prostituerte. and welcomes her desperation, At du ønsker velkommen den desperasjon. welcomes her worship, At du og ønsker velkommen den tilbedelsen. welcomes her mess. Og at du er velkommen i det rotet som er. Lord, that's us. Det er oss, Herre. We can identify with her. Vi kan identifisere oss med det. But Lord, we thank you that you also look at the Pharisees Og Herre, jeg takker deg også for at du ser til fariseerne and the religious, og de religiøse. and you invite them to be restored to their devotion. Du inviterer dem til å komme og bli restaurert og komme tilbake til deg. We all need you, Vi Jesus. trenger deg alle sammen, Jesus. And I ask that you would just touch hearts this morning. Og jeg ber, Herre, at du rører ved hjertene denne morgenen. Renew our devotion. Forny vår overgivelse. Call us back to our first love devotion. Kall oss tilbake til den første kjærligheten, Jesus. And we ask, Lord, that you would answer desperate cries. Og jeg ber deg, Herre Jesus, at du vil svare de desperate ropene. And there would be evidence At det vil være bevis that you're here among us at du today. er her iblant oss. Thank you, Jesus. Takk, Jesus.